Takk for det. Kan jo si velkommen da, siden det var oppdraget mitt. Da det sagt. Og så skal jeg egentlig starte med å fortelle litt om min grandonkel. For jeg hadde en grandonkel som het Bernhard. Han var min mors onkel. Bernhard var bondesønn fra Nesodden, men dro til Oslo, eller Kristiania da, for å være helt presis, så snart han var konfirmert. Der fikk han danseundervisning på Nationaltheatret og turnerte som danser allerede fra han var 18 år. Først i Norge, så i København, Paris, Berlin og andre byer nedover på kontinentet. En gang på 1920-tallet begynte han å danse i kvinnekostymer. Han tok artistnavnet Norga og ble det man kan kalle en av landets første dragartister, selv om han selv aldri brukte den betegnelsen. Da nazisten gjorde det vanskelig for Bernhards form for underholdning og scenekunst, reiste han hjem til Oslo en gang på midten av 30-tallet. Og i et intervju i Dagbladet noen år før han døde i 1973, fortalte Bernhard at han under krigen kunne gå nedover Karl Johan med en stor dameveske, armbånd og sminke, og ingen brydde seg med det. Første gang jeg leste det, så ble jeg litt i stuss. Kunne det stemme, virkelig? Det rimet ikke med min, og jeg tror heller ikke med den allmenne oppfatningen av skeives vilkår under okkupasjonen av naziregimet. Kunne man ikke bli arrestert for å være åpent skeiv under krigen? Nå vet vi mer. Bernhards opplevelse kan være sann, og om ikke representativ, så i hvert fall forenlig med det bildet forskningen som blir presentert i dag bidrar til å utfylle. Bernhard sier i det samme intervjuet at det var i årene etter krigen at Oslo begynte å bli trangt for sånne som han. Og også dette stemmer kanskje overens med forskningen, og kanskje får vi vite mer om det også i løpet av dagen. MIA-museene i Akershus, som Grinemuseet altså er en del av, og hele det øvrige Museums-Norge for den del, har som mål å forske mer. Vi ønsker ny kunnskap om temaene vi formidler og samlingene vi forvalter. Vi ønsker å stå stødigere i møte med publikum og fagfeller. Vi ønsker å utføre etablerte myter og narrativer. Og for Grinemuseets del ønsker vi å utvide perspektivene på norsk fangehistorie fra andre verdenskrig. Det er det ingen tvil om at forskningen som presenteres i dag bidrar til. Og vi, museene altså, ønsker kanskje også å bidra med en litt annen type forskning. En forskning som står i nær dialog nettopp med temaene vi formidler, samlingene vi forvalter, og ikke minst publikum. Kanskje en mer praksisnær forskning. Men det er et overordnet tema for forskningen i museene, og ikke et tema i dag. Museene selv, de store museene, er relativt små som forskningsmiljøer. MIA er lite, og Grinemuseet er enda mindre. Forskningsmiljøet på Grinemuseet utgjør faktisk mindre enn ett årsverk, og det årsverket sitter her. Samarbeid er helt nødvendig, jeg vil si avgjørende. Derfor er det ekstra gledelig å invitere til et seminar hvor lille Grinemuseet har bidratt til ny kunnskap om et oversett kapittel i vår felles krigshistorie, i samarbeid med heller ikke så store Skeivt arkiv, og store OsloMet og NTNU. Og underveis i prosessen har et helt lite nettverk utviklet seg. Det er nesten vakkert. Ingen nevnt, ingen glemt, men jeg tror likevel vi må nevne Skeivt arkiv og Runar Rudolm og Maria Fritsche fra NTNU, som har vært helt sentrale i samarbeidet. Og jeg må selvfølgelig nevne Camilla Martmann, som fra Grinnes side har vært primus motor og initiativtager til dette arbeidet. Dette, altså lansere ny forskning, er ikke noe vi gjør hver dag, for å si det mildt, men som definitivt gir mersmak. Jeg vil takke dere alle for å bidra med kunnskap som gjør vårt samfunn rikere, og som fyller viktige huller i historieveven, og jeg tror også dreper noen myter. Tusen takk, gratulerer, og la nå dette bare være starten. Takk for meg.